Solberg, Ylvis Sokker, din Dan Børge var den dårligste av alle Dan Børgene vi så her i kveld. Jeg er ikke helt enig. Av alle 1400. Så du kan gå og stille deg der borte. Du skal nemlig straffes som uskikkelig tapere av noen skolegutter bestraffet da jeg gikk på folkeskolen. Nemlig med spansk rør. Og da det bare for deg, bestyrer Hermansen, å slå når du klar. Jeg vet ikke, jeg. Kom igjen. Ok. Ja. Hvor mange slag det? Det tre slag? Det tre gode slag. Tre gode slag med litt pause imellom. Jesus Christ! Jeg har ikke tenkt over det. Kom igjen. Ja! Det gøy å se! Ok, gøy å se! To til! Det så fort, da. Ai, ai, ai! Ok, du må ikke være snill. Du var snillere på andre slaget. Siste, hardt! Yes! Mine damer her, voksne, små og alle fasonger, tjukke og late. Vi tilbake igjen om en uke. Dette var det vi rakk. Det gir det da! Det ikke med i greiene! Vi tilbake igjen om en uke. Da kommer det en deilig gjest. Vi skal på joggetur. Vi skal slippe en...